Tipa dere årets første fellespuss. I dag skal vi kåre årets fellespuss på første gang noensinne. Og gruppen vet ikke at vi kommer, så vi skal dra og overraske dem. Så du kan ikke være toppestående. Og har vi kommet fram til Elverum for å kåre årets fellespuss. Begynner å rigge opp og overraske gutta. Klar for å rigge seg opp, vente bare på bussen. Og så kommer der. Snakker om Ride the Lightning fra Elverum. Bussen ble perfekt, det var sånn vi ville ha, og vi ble jo overrasket. Best er egentlig når vi var og hentet bussen, etter å se liksom resultatet etter 3 års jobbing og samarbeid med gutta og dere og Bussfix. Vi er dritfornøyde med bussen. Det kom i 10 av 10 forventninger. Vi kom i kontakt med Nikolai i første klasse i august, og etter det så har vi vært bare chilleren, og vi har snakket med han i 3 år nå og har fikset opp alt. Jeg har tjent mellom 250 og 300 000 bare på dugnader. My bows and my curtain call.